Det å få juling for noe du driver med og for noe du tror på, det kanskje litt karakterdannende, da. Hva holder de på med, liksom? Vil de ødelegge alt vi har, ikke sant? Hva det her for noe? Hva slags ungdommer det vi har fått? Kommer verden til å gå under, ikke sant? Jeg ikke så tilhenger av vennen andre kine til, ja. Sin betydning for norsk rock og norsk rocks utvikling større enn man egentlig aner. Elsk oss opp til det rike, det var det første av dine tre, det viktige leverere. Også musikalsk så var jo Blitz et sted hvor alle band kunne liksom prøve seg fram og vise seg fram. Og det var jo helt utrolig å gå på konsertene på Blitz I gamle dager. Gunnar Nuven, han begynte å koke med planer om at han skulle lage det hardeste hardcore-bandet I verden. Det skulle være så much hate, det var jo litt Gunnars plan. Det var liksom Sånn skal det være, og det var vi som skulle gjøre det da. Det som kom med Kafka-prosess og så much hate, tenker jeg var noe litt unikt I norsk bandsammenheng. Og med en vokalist som hadde den perfekte vokalen da, til hard punk. Gunnar Nuven fra Svart Fremtid og Ote Kippersund fra Norske Budeier startet eksportplater, og de ga ut den første EP-en til Svart Fremtid. Så dro Svart Fremtid en tur til Tyskland, som vel var mer en sånn, ja, bortimot en fylle interrail-tur mer enn noe annet. Men hvor de underveis også fikk spilt noen konserter. Og det var jo åpningen inn til hele den moderne blissruta. Punkeruta. Du ikke ordentlig norsk musiker hvis du ikke har vært på punkeruta nedover Europa og bodd på et kaldt loft I Brussel. Turnélivet jo uløselig knyttet til Toyota Hi-Ace. Man pakket full Hi-Acen av utstyr og håpet at den startet. Startet ofte I København og så utover Berlin, Bielefeld, altså alle byer ever. Det fantes punk, og det fantes okkuperte hus, det fantes andre arenaer å spille på rundt omkring I Europa. Spillestedene var stort sett sammenlignet med Uffa og Blitz. Det ligger jo en sånn helt klar punkfilosofi I bånd. Igjen, du søker vekk fra det etablerte måten å løse det på, og finner dine egne kanaler. Det litt sånn, du blir ditt eget vann, da. Fordelen de bandene hadde av det, det miljøet var jo at de fikk scener å spille på. Og ble mye bedre band sånn sett da. For de fikk jo spilt. Første Lifeblatter Livet-skiva mener jeg enormt bra musikalsk. Ja, de var et uhyre bra band. Å spille konserter sånn som vi gjorde sammen med Life på Tau to Livet når vi reiste sammen var jo ofte altså Så much hate kunne være litt sånn, alt ettersom dagsform. Life på Tau to Livet var alltid bra. Vi var jo ikke tradisjonell hardcore. Vi brøt jo mye med den forventningen til hardcore. Det skulle være raskt, umiddelbart, gærent og veldig desperat. Kanskje vi var det vi var, men vi hadde mye melodi da. De
den var jo veldig close til å kunne bli ordentlig stor. Jeg mener, det ikke så mange band som har sagt nei til å spille på Roskilde, liksom. Men nei, nå skal vi ha ferie. Ok, greit. Band som Green Day spilte også på en ruta og var supportband for både So Much Hit og Lifeblood to Live It. Band herifra som har fått tilbud både fra store plateselskap og store bookingbyråer, de har selvfølgelig sagt nei. Det var bare helt forkastelig å tjene penger på punk. Det var liksom ikke, det var ikke derfor man drev med det. Det var en måte å leve på, ikke noe man levde av. Pluss at du hadde jo egentlig hele den der tankegangen fra Cold War, at du, jeg hadde ikke tro på at dette her kom til å vare. Jeg hadde ikke tro på at jeg satt her nå. Det var liksom, jeg skulle ikke ha barn. Det var, nei, det, vi kan ikke føde folk inn i noe sånt. Nå har jeg meg bestefar. Bildet er ikke arrangert. Situasjonen er vanlig. Det er alltid noen som blir liggende utenfor hjelpeapparatet. De barna som blir spurt om hvorfor de ender på gata, svarer stort sett alle som en at de ikke holdt ut med uhyggen hjemme. Med foreldrenes alkoholproblemer, med farens brutalitet, eller med livet på en institusjon. Når vi bestemte oss for å okkupere Skippergata, så var det jo gatebarn som ikke hadde noe tilbud, som bodde på gatene i Oslo. Og i Oslo på den tiden så var det, var barnevern en katastrofe. Barn helt ned 10-årsalderen levde på gata. Vi som hengde på gategjøla, det vi som ble taua i, det vi som ble gjort til sine boka, det vi som er utstøtt. 200 ungdommer okkuperte en gammel gård i Oslo sentrum i ettermiddag. Nå har vi tatt det, nå skal vi ha det. Det er vårt. Det går ikke bare an å gå inn og ta et hus, liksom. Det går ikke bare an å... Det går fint, det, for vi har gjort det. ...å forfalle. Det er boligspekulasjon. Dette huset har stått tungt så lenge, fordi de venter på at det skal bli så dårlig stand at de kan rive det. Det er jo kommunen som gjør forbrytelsene, altså. Når de lar huset stå tomme, det er jo en forbrytelse, det har ikke lov til engang. Det er jo et okkupert hus nå, ikke sant? Så det er klart at mange folk må bo her, tilfelle politiaksjon. Først og fremst så vil vi sette bolignøden på kartet. Så dette er bare starten, ass. Det går til å bli mange, mange, mange hus, ass. Ikke bare i Oslo, men også i Bergen, i Trondheim og i Tromsø. Luksus er det lite av her. De tråkket gjennom gulvplankene mens de gjorde rent. Folk sier at du skal ikke sitte og vente og få alt opp i hendene. Så gjorde jeg ikke det, så okkuperte jeg. Verden er full av muligheter. Du må gjøre det du orker og der du syns du får gjort noe. Det å okkupere er en fullt ut akseptabel og moralsk forsvarlig måte å skaffe seg tak over hodet på, så lenge situasjonen er den den er, altså, i samfunnet i dag. Men ut på vinteren kom det til sammenstøt med politiet. Det fikk dramatiske konsekvenser for Skippergata og dets beboere. De som hadde okkupert Skippergata, de forhandlet med Oslo kommune, og resultatet ble dette aktivitetshuset her i Pilestredet 30C. Blitz. Vi kom fra helt forskjellige miljøer, vi kom fra helt forskjellige bakgrunner, vi hadde veldig ofte veldig forskjellige meninger. Det eneste vi på en måte var enige om at vi trengte å se hvor vi bare kunne få være oss selv, uten at noen skulle styre og bestemme, og sette begrensninger på hva vi skulle gjøre. Og det var kanskje det viktigste. De blir oppdratt til bare å motta, og da er de lært opp til bare å stille krav, krav, krav til andre. For min del så blir det kaos, fordi noen utnevnte meg til å være en talsperson, en leder for dette her. Og plutselig så sto det i avisen at jeg var punkedronningen i Bergen. Og jeg dealte ganske dårlig med det, men jeg holdt på en stund og gikk på sånne her møter med Carl I. Hagen og diskuterte om folk må få bo, folk må få arbeide. Det som var størst for meg var egentlig at jeg hadde endelig funnet meg et sted å bo som var mitt. Jeg fant et hjemme.
Etter hvert så tror jeg nok at punken tiltrakk seg folk med litt ofte vanskeligere bakgrunn og tøffere bakgrunn. Etter hvert som du fikk flere husokkupasjoner og sånne miljøer, så var det et alternativ for folk som stakk av hjemmefra og som hadde problemer med enten med loven eller med barnevernet eller i det hele tatt. Så jeg tror nok at det fylte en ganske viktig, mye viktigere sosial funksjon etter hvert enn det gjorde i begynnelsen. Vi var jo veldig aktive på veldig mange fronter. Det gjaldt miljøvern, det gjaldt kvinnesak, sosiale rettigheter, vern om de fattige og utlandsk politikk. Foran den chilenske ambassaden drev ridende politi demonstrantene vekk med en viss voldsomhet, fordi de ble stående og roper slagord. Det har jo vist seg tidligere at politikerne tar aldri ungdomsproblemer seriøst uten at man går til aksjoner selv. Men noen ganger så funket det veldig bra å mobilisere mot en felles drakamp da. Og gjøre noe som også var litt sånn symbolverdier for oss som resten av fellesskapet så da. Blant annet med å stjæle all maten til bystyr, ikke sant? Putte de svære søppelsekker og løpe ut, ikke sant? Ja, det var gøy. Det var veldig mye gøy, vet du. Vi gjorde så mye gøy. Flere av ungdommene på galleriet entrer bystyresalen ved hjelp av taustiger. Og så ble vi beskyldt for å være voldelige, og så ble vi beskyldt for å slåss mot politiet, og det gjorde vi nok. Men hvem som begynte, og hvem som ikke begynte, da tenker jeg liksom sånn, vi var en gjeng med ungdommer, dere var voksne folk. Vi hadde en politisjef i Oslo, Willy Haugli, som jo også var en smule konfliktsøkende. Man kan jo bli utsatt og beskyldt for mye, men at man skal ha noe ønske om liksom å komme inn i dette her, det vil jo være en nok så grov og urimelig påstand, vil jeg si. Vi opplevde å bli arrestert, bare ved å sitte og være sammen 3-4 stykker på et sted, uten at vi gjorde noen ting. Da skulle den rense byen for punkere, ikke sant? Det var en krigszone en periode, fra sånn midten av 80-tallet til godt inn på 90-tallet. De var ganske brutale. De ble ganske hardt slått ned, altså. Dere går hardt fram, dere også. Og gjør vi det? Nå enda har vi ikke tatt noe særlig køller i bruk. Og så ble det jo jævlig tøft. Altså, Margaret Thatcher-demoen og en del av de mot ambassaden og Israel-Palestina og de tingene der, det var ikke fritt for at jeg hadde utslett på kroppen og hadde leggskinn på armene når du gikk i demonstrasjoner, fordi at det var en tøff approach. Ja, jeg fikk jo skikkelig jord. Jeg ble jo spist opp av en hund, så ja, jeg fikk jo veldig merker evig. Jeg mener, hvem er det som er offer for statsapparatets voldelighet, ass? Vær realistisk, ja. Men hva mener du da? Vær realistisk, ass. Hva er det som skjer, ass? Ja. Hva er det som skjer ute på gata, ass? Ta deg en tur ut, ass. Ja, men tilbake til vold. Vil dere ta avstand fra vold, så kan dere gjøre det ved å slutte å oppfordre deres egne folk til... Hvis du kan forklare meg hva vold er for noe. Ta avstand fra bruk av vold. Poenget er at dere lever i en helt annen verden. Dere har gått på talekurs for å lære å snakke, men dere skjønner faen ikke hva dere snakker om. Ass. Jeg tror hvis du hadde stått alene, så tror jeg du hadde hatt slitt ganske bra. For du blir jo altså, du blir veldig skyggeredd. Og du får en følelse av at samfunnet på en måte er mot deg. Så vil jeg jo si at noen ganger så ble det litt for mye flokkmentalitet for min del. At man blir en maktfaktor, og man blir høy på seg selv, og så blir man plutselig like rævhold som alle andre. Det var jo ikke liksom en gjeng med hippier på LSD som dansa nakne nedover gaten og delte ut blomster. Folk hadde på seg finlandshetter, og hadde jernrør, og hadde trillevogn med stein. Vi skapte jo mange situasjoner selv, for vi var jo veldig sånn, vi ble banket opp og sånn, men nå i dag så ser vi at vi provoserte jo mange ganger vi også. Jeg elsket jo demonstrasjonstoger, og spesielt hvis vi kunne hive mursteiner etterpå. Og velte biler og sånne ting. Så det var jo et uttrykk for en misnøye. Sant? Dette godtar jeg ikke, at det skal være så urettferdig her i verden. Kom igjen, vi tar deg! Kom igjen!
vi bygger på en nasjonal ideologi da. Vi fredelandskjære og glad i landet vårt. Man må kunne gå an å si at vi for Norge og for Europa uten å bli kalt rasister. Jeg mener de svarte i Amerika stod for black power, altså hvem kalte de rasister? Vi sier vi for white power. I og med at vi også bedrev antirasistisk arbeid, så ble jo de automatisk ute etter oss også. Og når de så hvordan politiet handlet det, så var, det jo, var vi jo egentlig fritt vilt. Altså det var jo en politisk polarisering som du på en måte måtte være med på, enten du ville eller ikke da. For at det var jo rett og slett jakt, det ble jo bedrevet menneskejakt i Oslos gater. Hvis det blitslandet tar og banker noen av våre kamerater, ikke sant? Så slår vi tilbake, altså. Det garantert. Altså. Vi kunne ikke gå i byen her færre enn 2-3 stykker. Det var direkte farlig. Jeg likte ikke å gå alene på kveldene ut fra Blitz på den tida. Da gikk vi gjerne litt samlet. I natt skal det brenne på Blitz, skal ungdommen ha sagt til betjeningen på denne Nord-Ol-stasjonen i Oslo sentrum. Deretter gikk turen til Blitz Café, der 200 ungdommer var på konsert. Ungdommene raste opp trappa og kastet bensinbomber inn i et rom i annen etasje. Politiadjutant Siri Frigård sier ingenting tyder på at dette var et politisk motivert attentat. Ungdommene var alkoholpåvirket, og det hele minner om guttestreker, sier Frigård. Klokken 3.42 i natt smalt bomben her i Nordahlbruns gate i sentrum av Oslo. Rett ved en parkert bil som stod utenfor en nedlagt bilforretning med Blitzhuset som nærmeste nabo. Det der at det på en måte ble akseptert av samfunnet, synes det var direkte rystende. Jeg synes det var bra at det var noen som gidda å gå i gataen og si hold kjeften inn til nazistene. Det synes jeg er bra at noen orker å gjøre det. Hadde det ikke vært for folk i Blitz-miljøet som slo hardt tilbake mot det miljøet, så hadde vi nok sett en større nynazistisk bevegelse i Norge. Mange som tiltrekker sånne miljøer kan være litt tilfeldig og blir nazist eller Blitz, altså, skjønner du? Men i hvert fall så, det er jo spørsmålet, hva har det miljøet å tilby? Det er klart at det et sånn nazimiljø har ingenting annet å tilby enn ensretning og vold. Folk hatet punkere som pesten. Det var nesten som en sånn skadedyr som burde vært utryddet. Når jeg gikk på bussen, så var det ingen som ville sitte ved siden av meg. Det var som å være, unnskyld uttrykket, en neger, altså. Noen folk spyttet på meg fordi de trodde at sånt var punken. Og sånn på en måte var noen den status man hadde da, som eneste, eller nesten eneste punkerne i Kristiansand. Altså, kjem inn på en restaurant i Harstad, så må bare gå for at vi blir så trua med juling. Og det er bare for at jeg er Lars som punker, liksom. Jeg liker å provosere folk, og så lenge det provoserte deg til hjemme juling, da var det verdt det. Putte meg her, jeg putte meg der. Prøve sånn godt jeg kan å få meg vekk. Få meg vekk fra samfunnet, ja, samfunnet. Jeg lå liggende på bakken og ble sparket i ansiktet og knust i nesen og sparket i magen. Og det neste jeg husker er at han ene står med en søppelkasse og kiler i trynet på meg mens jeg ligger nede. Så jeg knakk jo nesa og masse fortenner som var løse. Og det påstår jeg var blindvold, altså. Det var kun for det at jeg så ut sånn som jeg gjorde. Men på deg er filmen ditt en virkelighet. Alt du ser, alt du vet, de er rett for deg, rett for deg. De er rett for deg, rett for deg. De er rett for deg. Men når det har gått sånn i mange år, så kan ikke du gå upåvirket hender der. Det, jeg sleit med dette på, fordi jeg som kvinne eller jente ble så frastøtt på en måte, selv om jeg hadde sørget for det selv, for jeg synes jeg var fin. Du blir jo vettskremt, men så blir du jo også mer trassig, og så føler du at du har liksom investert noe i, det, i den du er, da, og det du driver med. Og den hardheten jeg utviklet er jo selvfølgelig fordi jeg har fått så mye bank. Jeg ble jo ikke drept. Og jeg kan jo bare ha fått noen varige men som jeg ikke er klar over selv. Noen vil ha narkotika og støve seg ned, selv om de vet det
ser du fargene, mann, ikke sant? Wow, nå vi I kosmos, ikke sant? Jeg oppfattet det som en realistisk protest og et alternativ til det. Og I den forbindelsen så har jeg også tenkt liksom at hasj og heroin og den typen ting, niks. Det har ingenting med dette å gjøre. Alkohol derimot, ja. Sant, det var jo folk som ikke brukte noen ting som plutselig begynte å bruke, og så gikk på en seriøs smell, som hadde liksom fornektet det I lang, lang tid. Og så med en gang det var I gang, så var det bare det som ble viktig. Og du merket også at da begynte ting å dø. Når på en måte rusen blir for stor del av livet, så mister du synet av det du uansett. Så det tror jeg egentlig har ødelagt masse for Punx. Vi var jo ruset på livet, vi på... Men det snek seg inn miljøet I parken I Bergen og vi hadde lite motstandskraft I oss til å holde det unna selv om de sosialistene I første etasje de prøvde på en måte å styre dette her så ble det litt sånn mystisk og hemmelig og litt sånn vi ødela innmari mye for oss selv med det Altså straight edge, som jo startet I Washington D.C. på tidlig 80-tall, var en motreaksjon på opplevelsen av at punken hadde blitt sedat. Den hadde blitt drita full og lå I et hjørne og spøy og var bare inne I seg selv. Altså dette med å ha X på hånda var jo noe folk som eide venuen gjorde for å se hvem som ikke kunne få kjøpe I barn. De ble 18, så hadde de vært så mye edru på punkkonsert at de bare fortsatte å være edru på punkkonsert. Det ble jo en reaksjon innad I miljøet. Og det jo et opprør det også, egentlig. Så det skjønner jeg egentlig veldig godt. Don't drink, don't smoke, I don't fuck, at least I can fucking think. Du tar avstand fra meningsløs tilfeldig sex, selv om mange av strategy-folka selvfølgelig var de kåteste jæverne, fordi de var ikke ødelagt av fyllesjuk av det som Og så blir det liksom, plutselig så blir det liksom sånn, altså den, du kommer og spør noen om navnet fyr. I'm straight edge! Mm. Og så bare sånn, nei du, hallo, det går an å si nei, altså. De fleste av dem ble jo sluttet å være straight edge når han ble 18, så han fikk lov til å drekke øl. De mest fanatiske strange-folka jo ofte de som etter et par år røyker på en skikkelig runde med speed og tequila-fylla, og måtte gjennom det halvåret med litt sånn fortapt klovneri. Min generasjon, min vennegjeng, vi kom ikke inn via hanekam og sikkerhetsnål. Vi kom inn via skateboard og hettegenser, på en måte. Det ikke rosa hår og slitt skinnjakke med noe blankoskrift. Det hoodhead. Det gymsko, det Converse, det Nikes. Det hardcore. Men hva egentlig interessant med punk I 1995? Egentlig ingenting. Og det kanskje derfor. Det kanskje derfor man driver med. Da Turbonegger dukket opp I den norske punkrock-scenen, så synes jeg de var bare helt geniale. De representerte en intellektuell kraft, en musikalsk kraft, man ikke hadde sett maken til før. Det var veldig viktig å irritere blitzere, da. Det var nesten viktigere enn å irritere streitingene. Jeg begynte å bli litt frustrert av all politikken. For jeg var også litt interessert I den der gode gammeldags bryt alle regler. Og da kom liksom Analbabes og Turboneger og
Astroburger og hele den scenen kom jo som en motreaksjon. Og disse bandene dyrker politisk ukorrekthet, og det liksom stilen, og det gjelder på en måte på alle deler, og det var jo liksom en stund hvor på en måte Anna og Babes folka og Turboneger folka på en måte nesten liksom levde det de på en måte sang om. Ut fra en sånn setting at det skal være politisk ukorrekt, det skal være kalm, det skal ikke være hyggelig. Så sånn sett så er det jo kanskje et politisk motiv i det også, tenker jeg. Det var deilig å bare kunne ta på seg en helt sånn tøvete rolle, en drakt, og bare gi gass da. Det er kjempekul musikk, liksom. Men det er ikke alt, alle tekstene jeg opplever like rettferdig mot mitt kjønn, da. Når jeg ser en kvinnfolk, jeg vil gi dem reisning. Jeg klarer veldig sjelden å bli provosert, fordi jeg tenker at det er en sånn tongue-in-cheek i punken som man må rett og slett akseptere. Noe av det som er spennende med punken er jo nettopp den der intellektuelle utfordringen, at ting ikke er det de tilsynelatende virker å være ved første øyekast. Du kan ikke ta det seriøst at det heter det det heter, eller at fanklubben heter Turbojugend. Altså, de er jo ikke nazister for det. Vi har på den ene siden fått mye push fra punkbevegelsen, men vi har også fått mye motstand, da. Særlig når bandet begynte å måtte, bare prøve å bli et svært rockeband, da. Jeg hadde ikke sett at de skulle bli så store, jeg hadde virkelig ikke det, altså. Det er vel liksom nesten ingen band som har klart å uniformere publikummet sitt så mye som sin Kiss nesten, ikke sant? Så de gjorde disse tingene som var, som måtte ende som en sånn marketingplan. De gjorde det. Det slipper han ikke unna, altså. Han har kanskje ikke tenkt det, men han har gjort det. Altså, branding går jo bare ut på en ting, og det å skille seg ut, og få en posisjon inn i hodet folk, og gjøre noe som folk husker. Det lå en veldig kommersiell og slu plan av Turboneger bak der. Og det lov, da, Thomas, faktisk. Er det noe det står respekt av i forhold til Turboneger, så er det nettopp det at de gjorde The Great Rock'n'Roll Swindle en gang til. Men at det var punk? Nei, det var stadionrock. Det er ikke noe rettferdighet i verden, men man skulle, man skulle fått mye mer juling, for man har lagd jævlig mye kvalm også.